Få mennesker lever i dag. De fleste forbereder seg til morgendagen. Det er sant, det. Ja, det er sant. For det er jo det vi gjør. Nå lever vi i dag. Oi, her er det stup der. Det er likt deg. Ja. Her er flott folk da. Latteren er et beroligende middel uten bivirkninger. Veldig bra. Det er ikke signert heller bak. Ikke denne. Så kjekt å se sånne ting inne i skogen her. Krydder. Fantastisk kjekt altså. De fleste bekymringer er reprise. Hei, jogg og sånt. Er det bostadet der? Først når det siste treet er kuttet ned, først når den siste elven er forurenset, først når den siste fisken er fanget, først da vil mennesket finne ut at penger ikke kan spises. Ja, det er sant. Det er noe sant det, ja. Dette her er jo litt sånn krydder oppe etter lia her, altså. Jeg liker sånt. Ja, det er første plassen der hvor jeg har stått helt ut sånn. Ja, ja, det er første av alle turene i år, så dette er den første med sånn. Det blir heit i kjakene, vet du. Det er ikke bra. Det er det som er bra. Det er ikke at jeg kommer opp på toppen her, og så får jeg litt kaffe. Ja, det er et nytt skilt. Det er jævlig bra, for det kommer så ofte, for da får vi en pause. Ja, får jeg akkurat en pause til. Tro ikke på alt du hører. Si ikke alt du vet. Da sparer du mange bører på sinn og samvittighet. Nok en gang. Ja, men satt det godt med sånne pauser. Ja, det er det. Det finnes en type arbeid som det er umulig å delegere. Husarbeid. Ja, ja.
Det. Ja, nå skal du ha zoom nå. Ja. Zoomen ligger i beina, ser du. Ja. Og så får beskjed at du må trekke bilder. Du må ta bilder på den, og så sende meg over til Snapchat og sånt på de andre. Fra denne. Skjønner du? Nei, for jeg har ikke Snapchat. Nei, for når du trekker bilder med kamera, ja, så får du skikkelig bilder. Trekker du bilder på Snapchat, så er det mye dårligere kvalitet. Ja, ja. Jo, jo. Der er noe også. Herlige Sogn og Fjordane. Ja. Vi har tatt av så mye i år, antar kilo, vi kan få sikkert plass i postkassa snart. Jeg tror på rykken før da. Men du, det er enkel servering i dag også. Ja, i dag er det enkelt. Veldig enkelt. Veldig enkelt. Ja. En kopp kaffe. Ja, og så litt sånn, hva heter det? Den som kjøpte på Europris, det var sjokolademus. Ja, sjokolademus, ja. Ja. Så ble det fire kløver, for vi hadde ikke noe annet. Nei. De var utsolgt.
Oh, jesus, får ikke mer. Hva? Ingen skobytte i dag heller, så da er det kaffen det går i. Rett. Første forsøk. Ja, rett på. Men det lokket er det, ja. Hæ? Nå tåler det. Jeg vet ikke. Hæ? Ja, det gjør vi kanskje det. Det er vel å skru det av. Hva er det på vei? Det er så hastig i rad. Jeg har kokt opp en blomk. Bokstavlig talt. Det går fint. Det er bedre enn å alt skal. Ja, ja, helt klart. Veldig fint. Du fikk ikke noe på nevene da? Nei. Stødig tømming. Ja, ja, fint. Det er fint. Så akkurat to kopper, så jævlig flott. Ja, der nede og... Men det er en veldig fin tur dette her. Ja, og jeg likte det her at turen var krydret med disse her skiltene. Et vellykket ekteskap er ikke en gave. Det er en prestasjon. Den tok vi i sted.